så kom jeg i avisa med det nye elbåtfirmaet mitt, Strømsø, som i første hånd skal levere 2 små åpne båter. Og så planen å utvide med større båter med innbordsmotor senere. Det flott at media interessert, men desto mer interessant hva som står der. Drammens Tidende har innhentet kommentarer fra 2 av de virkelig store aktørene i norsk båtbransje for å kommentere dette med elbåter. Se her hva han sier. Men kundene snur når de får høre prisen. En liten elmotor koster fort 3 ganger så mye som en bensinmotor. Dessuten infrastrukturen med tanke på lading dårlig utbygget, sier Bakken. Ok? Jeg skal ikke argumentere mot prisnivået. Elmotorer bemerkelsesverdig dyre i innkjøp. Mens elbiler har full moms og avgiftsfritak, så må man betale alle avgifter for en båtmotor. Men tar Terje Bakken med hele regnestykket? Absolutt ikke. Du må tenke på at bensin og diesel, de koster masse penger. Strøm koster i verste fall en 10/10 av hva bensin på sjøen koster. I tillegg lite som går i stykker på en elbåt. Det få bevegelige deler og lite som slites ned. Den har sjelden girkasse eller andre kompliserte deler som brytes ned. Det ikke impellerskifte, oljeskift, skifting av tennplugger eller andre deler som må skiftes. Du kjører motoren, trykker på knappen og kjører av gårde. Det ikke behov for vinterkonservering på en elmotor. En fossilmotor må hvert år kjøres inn med kjølevæske og renses med ferskvann for å holde seg i form. Det ikke noe vårklargjøring med en elbåt. Ikke startbatterier som ødelagt gjennom vinteren, eller andre ting som må oljes, rengjøres eller klargjøres. Alle disse tingene koster penger. Hvis du får andre til å gjøre det for deg, så snakker vi store summer hvert år. Min gamle bensinbåt kostet meg årlig 10 000–15 000 i bensin og klargjøring. Det var en liten båt. Nå koster min nye elbåt meg 0 kroner. Alt dette må du regne på og ta med i beregningen. Tar du dette med i beregningen, så elbåt fortsatt dyrere enn vanlig båt, men bruker du båten mye, kan det fort vise seg at en elbåt billigere enn en fossilbåt, tross dyre innkjøpspris. Og det jo smartere å bruke pengene til innkjøp i stedet for drift. De pengene får man jo delvis igjen ved videresalg av båten på bruktmarkedet. Videre sier Bakken, dessuten infrastrukturen med tanke på lading dårlig utbygget. Dette både sant og usant. Klart det lite offentlig infrastruktur for elbåter. Her må politikerne våkne snart. Men det jo ikke noe problem å lade en elbåt. Det finnes så å si ikke en havn i Norge uten en stikkontakt. Man har gjestehavner, man har marinaer og campingplasser. Det faktisk greiere tilgang til strøm til sjøs enn det å tanke fossile brensler. I fjorden der jeg har båten det minst 4 steder å fylle strøm og 1 sted å fylle bensin, og den svært langt unna. Dessuten så fyller man gjerne strøm over natta ved egen brygge. Og det også mulig å lade mens man kjører båten via solcellepaneler, en vindmølle eller seilbåter som kan regenerere energi via propellen når de går for fulle seil. Og har du en liten elbåt, så tar du gjerne batteriet med deg og lader på hytta, hjemme eller i restauranten mens du tar en kaffe. Min erfaring at det ikke noe problem, så lenge det så få elbåter som det nå. En annen som uttaler seg Stein Harald Jørgensen i Erling Sande AS, en av Norges største importører av båter og motorer. Han sier, det mange som ønsker grønne alternativer, men foreløpig elmotorer for både for dyre og for tunge, og har liten rekkevidde. Ja vel, og så sier han, et eksempel, 10 liter bensin gir 90 kilowatt, et batteri på 100 kilowatt veier 600 kilo. Selv om en elektrisk motor mer effektiv, så må batteriteknologien bli mye bedre. Dette sier altså Jørgensen. Nå vet ikke jeg om Jørgensen ser disse konspiratoriske YouTube-videoene om elbiler, og hvor håpløse de og at han benytter disse som kilde. Men, beklager Jørgensen, den blir for enkel.
La meg forklare. Det stemmer at bensin har en ekstrem energitetthet, og at 10 liter bensin tilsvarer 90 kWh. Men det er bare en bitteliten del av regnestykket. Du må ta med i beregningen at forbrenningsmotorer nyttiggjør seg mellom 20 og 30% av energien. Resten forsvinner i varme og røyk. En elektrisk båtmotor har 95% effektivitet. Det betyr at 90 kWh energi i form av 10 liter bensin er 27 kWh i motoren. 90 kWh energi i form av strøm for et batteri tilsvarer 85,5 i motoren. Så du trenger langt mindre batterier enn det Jørgensen her sammenligner med. Så bruker han vekt som argument. Men han må jo ikke bare regne på vekta av drivstoffet alene. Han må ta med alt i regnestykket. Hvis 10 liter bensin veier ca. 10 kilo, så veier et batteri tilsvarende 10 liter bensin. Ikke 640 kilo, men 162 kilo. På grunn av effektiviteten i den elektriske motoren. Tviler du fortsatt? Ja, det skjønner jeg. La meg bruke et praktisk eksempel. Jeg har bygget om min båt til elektrisk drift. Den gamle båten hadde en innbords 12 hester Vetus diesel. Den veide 107 kilo. 30 liter bensintank hadde jeg også, altså 30 kilo. 2,3 liter oljetank, altså ca. 2,5 kilo. Kjølevæske 3 liter, ca. 3 kilo. Girolje 1 liter, ca. 1 kilo. Og et startbatteri på 110 ampere på 25 kilo. Samlet vekt for denne motoren var altså 168,5 kilo. Alt dette tok jeg ut og fjernet fra båten. Så satte jeg inn en 25 kWh batteripakke av standardbatterier. Ja, dette tilsvarer samme størrelse som en Nissan Leaf. Hvert batteri veier 50 kilo. Jeg har 5 stykker, til sammen 250 kilo. Og så har jeg gått for pris og ikke vekt. Jeg kunne valgt dyrere, men lettere batterier, dersom dette var viktig. Og så har jeg valgt en motor som i styrke tilsvarer den innbordsmotoren som jeg tok ut. En E-Tech 4,3 podmotor. Vekten på dette er 14 kilo. Så samlet vekt på den elektriske motoren min er 264 kilo. I enkelthet kan vi si at den elektriske løsningen er 95,5 kilo tyngre. Det betyr ingenting i en slik båt, og hvis det betyr noe, så er det fullt mulig å kompensere ved å bruke andre materialer i båten for øvrig. Jeg kan fint kjøre Arendal-Kragerø på en lading. Det bør holde for de aller fleste. Det finnes gode elektriske alternativer. Ja, de koster noe mer, de veier litt mer, men du må ta hele regnestykket og ikke falle for enkle retoriske grep fra selgere som ikke kan eller vil selge. De er som elbiler, bedre enn sine fossile brødre, på de fleste vis. Det er rart at vi er fremst på elbiler, men den største sinka i Europa på elbåter. Det er ingen praktisk grunn til at det skal være slik annet enn fordommer, samt en norsk båtbransje som i liten grad ønsker overgangen til elbåter velkommen. Husk å følge Grønnere Tider for grønne nyheter om ny teknologi.